I barokken på 1600-tallet handlet alt om Gud, angst, død og fortapelse. Til slutt så ble forfatterne litt sånn, hei, nå roer vi det helt ned. For det er ganske slitsomt å høre om hvor grusomt, intenst alt er hele tiden. Den neste generasjonen forfattere syntes at barokken var overdreven og pompøs. Så i opplysningstida på 1700-tallet skrev forfattere bøker som var fylt av logikk, fornuft, vitenskap og harmoni. Perioden minner altså litt om renessansen, hvis du husker den. Kunnskap som er bygd på erfaring ble sett på som den eneste veien til sikker viten. De 3 F-ene, fornuft, frihet og framskritt, står sentralt. Barokken hadde handlet mye om menneskets forhold til Gud, men i opplysningstida var det ikke lenger frelse fra synder og evig liv som var målet. Kirka får mindre makt. Nå handler det mer om å finne lykken her på jorda. Begrepene opplysningstid, klassisisme og rokokko brukes litt om hverandre. De har til felles at de er en motreaksjon mot den overdrevne barokken. Litteraturen oppstår jo aldri i et tomrom. Den er preget av tida si. Og det var ingen land som preget 1700-tallet mer enn filosofene fra Frankrike. Filosofen Montesquieu lanserte maktfordelingsprinsippet, som han mente ville hindre maktmisbruk. Voltaire mente mennesket var et fornuftig vesen, og han var vår talsmann for menneskerettighetene. Rousseau slåss for religion og utdanning, og mente at mennesket er født fritt, men lever overalt i lenka. Mot slutten av 1700-tallet blir tankene til disse filosofene viktigere. Både for den amerikanske uavhengighetserklæringen fra 1776 og den franske menneskerettighetserklæringen fra 1789. Både i Amerika og i Frankrike ble det revolusjon. Opplysningstida sine ideer var en motor for den amerikanske og den franske revolusjonen. Som du forstår, tankene fra 1700-tallet styrer fortsatt vår verden i stor grad i dag. Menneskerettigheter, maktfordeling og demokrati er en arv fra 1700-tallet. Franskmannen Denis Diderot ledet arbeidet med et av opplysningstidas aller største prosjekter, nemlig å samle all kunnskap i ett verk. Encyklopedi kalte han den. Tanken var å samle og formidle kunnskap på en enkel og klar måte. Kunnskap og struktur var jo noe folk elsket i opplysningstida. Prosjektet startet i 1751 og ble avsluttet nesten 30 år senere. Oppslagsverket bestod da av hele 28 bind. Så neste gang du sjekker Wikipedia, send en veldig tanke til Denis Diderot. Det er ikke helt sant at klassisismen foregikk bare på 1700-tallet, for i Frankrike er Molière uten tvil den aller viktigste komediforfatteren. Og han levde midt på 1600-tallet. I Molière sine stykker så blandes det komiske og samfunnskritikken. Irske Jonathan Swift er mest kjent for sine satiriske fantasy-roman Gullivers reise fra 1726. Hovedpersonen Gulliver reiser med båt og forlise, og han havner på 4 ulike steder der han møter forskjellige vesen. Romanen er en parodi på reiseskildringer som var populære da, og de kritiserer alt det dumme som mennesket gjør. De norske forfatterne fra 1700-tallet har også sterke bånd til utlandet, nærmere bestemt Danmark. Ludvig Holberg ble jo født i Bergen, men han levde mesteparten av livet sitt i København. Holberg sin eneste roman er fantasy-romanen Nils Klims underjordiske reise. Det er mye skjult samfunnskritikk i den. Grunnen til at forfatterne skjulte samfunnskritikken var at det kunne være farlig å kritisere myndighetene og kirka på den tida. Så selv om det høres veldig flott ut med opplysningstid og fornuft og sånt, så var ytringsfriheten egentlig nok så begrenset på 1700-tallet. Ludvig Holberg er i dag mest kjent for sine mange komedier, og et av hans forbilder var den franske dramatikeren Molière. Komedien Jeppe på Bjerge og Erasmus Montanus er de Holberg-stykkene som er mest kjent. Johan Herman Wessel er mest kjent for sine humoristiske tekster, både prosa og lyrikk. Johan Nordahl Brun var en annen norsk student i København på den tida. Han har blant annet skrevet Bergens bysang. Du kan høre den hver gang bergenserne skal feire seg selv, og det er jo ikke så veldig sjelden. Jeg tok med min nystemte sitar. Fornuft og opplysning er fine greier, men det kan jo bli litt knirkete og litt tørt i lengden. Så
Hva med følelser og inderlighet? De kommer tilbake med full kraft. Følg med.